Jeg heter Åse Lange. Jeg bor I området på Boltløkka. Og har da som mange som bruker parken her gått og irritert meg veldig mange år over at dette bygget står tomt og at det ikke blir brukt til noe fornuftig. Det altså et kommunalt hus. Og jeg sånn som I utgangspunktet kanskje var litt skeptisk til dette med noen boligokkupasjon og sånn, det høres veldig skummelt ut, men så var jeg og hilste på folket her og ble helt omvendt, for de har gjort alt riktig. Det må være verdens høfligste og mest hensynsfulle husokkupanter noensinne. De har sikret stedet, de har ryddet, vasket av tagging, fått ordnet seg med møbler og overskuddsmat. Fra kaféer og butikker I strøket, begynte å dyrke grønnsaker I hagen, og de har fått kjempestøtte fra nabolaget. Mange, når jeg har vært innom, så har det vært mange som har gått forbi og kommet innom og vært på dugnad. Sykkelverksted har de hatt, gratis kafé. Så dette har lokalt egentlig blitt oppfattet som utelukkende positivt. Det var voldsomt, ja, og det var og fredelig ungdom som har gjort Det var så mye politibiler og brannbiler og ambulanse og... Jeg vet ikke, jeg vet ikke. Du spør hva de har gjort. Det kjempetrist. Det helt idiotisk bruk av ressurser. Det har skjedd noe bra I et hus som folk har ønsket skulle skje noe kjempelenge. Men det politisk motvilje. Det skulle tas opp I bystyret nå I ettermiddag, men de kjeppet seg å kaste okkupantene ut. Det utrolig dårlig bruk av ressurser. Det var et lite landsmannsbord når du ferdig ut av landsmannsbordet. Ok, ja. Et spørsmål. Hvor mange... Nå filmer jeg. Ja, men ikke gjør det da. Ja, men jeg kan gjøre det. Ja. Jeg vet at jeg kan gjøre det. Nei, ikke... Hvor mange var til stede da utkastelsen skjedde? Du må snakke med en namnsmann om det. Det de som har bedt oss bistå der. Mm. Ja. Men du har vært der? Mm. Du har vært her? Nei, jeg kan ikke kommentere noe av det du sier. Ok? Politi og kommunen har lagt seg på en aggressiv linje, men hvorfor de skal kjøre den samme aggressive linjen på dette prosjektet, det desto mer uforståelig for meg. I dag så satt vi også fra klokken 6 utenfor trammen, og da I dag kom klokken omtrent 8:30 I dag, så var vi tre personer som satt utenfor trammen. Da var det en person gikk da inn, låste døren innfra, mens to av oss ble igjen utenfor. For å gå I dialog med politiet. De sa da at de var politiet, de kom for å kaste oss ut, og at vi fikk 10 minutter på å pakke sammen og få alle ut. Så gikk de bort mot døren for å åpne døren. Jeg sa at den var låst, og jeg kommer ikke til å åpne den, for det kan jeg ikke. Jeg har ikke nøkkel til døren. Da jeg sa det, så dro de meg rett og slett vekk, kom med bukken og brøt opp døren. Og løp inn og kastet folk ut. Så etter hvert så knuste de rett og slett vinduet på døren. Så kompisen vår da, som sto på balkongen, fikk hele glassruten I skår over seg. Et par minutter senere så sto han nede, omringet av politiet nede I hagen, med hendene I håndjern. På ryggen, med blod renne nedover. Politibetjenten sa senere at det blodet kom fra kuttskader han hadde fått I det de da knuste vinduet over ham. Så alt I alt, så selve utkastelsen opplevde jeg som veldig brutal. De ga oss 10 minutter, som vi aldri fikk. De ga oss noe konkret å forholde oss til, som de konsekvent brøt, I tillegg til at de opptrådte voldelig. De har nå vist oss bort. Vi kan ikke være innenfor en radius av 1 kilometer av huset I 24 timer. Samtidig så har vi fått 24 timer til å hente tingene våre på, som nå blir umulig.
Samtidig så vi som på vekkvist kan jo ikke gå opp til huset og se, men vi har hørt at de nå holder på å kaste ut møblene våre, tingene våre, syklene våre, sengene våre. Servise hører vi har blitt knust I konteinerne. Vi fikk så vidt raske sammen et par ting som vi kunne holde fast på å gå ut med. Men ja, jeg opplevde politiets atferd som skremmende og farlig. Ja.